Den definitivt mest, ja. Korrekt antrekkende. Ja, kan si det sånn. Du har valgt det antrekket her fordi at... Jeg skal synge Backstreet Boys. Ja, og det er... Jeg vurderte å oppe hele veien her. Ja. Tom. Ja. Mm-hmm. Men så fikk jeg... Falt ned på... Ja, moteksperten sa til meg at jeg måtte ha en to nederste. Ja. Du gleder deg? Eller er det med skrekkblandet fryd? Skrekkblandet fryd beskriver det bra, ja. Du går for ballader, hører jeg, Tom. Ja. Ja. Lykke til. Takk for det. Hallo. Hei. Stille den bak teiten her, du. Greit. Hva heter du? Henrik. Hei, Henrik. Velkommen til oss. Takk for det. Langa, Idol 2007. Ja. Hvor gammel er du? 25. 25. Hvor er du kommet fra? Sogndal. Sogndal, ja. Ja. Du prater så greit ut, er det ikke? Nei, det er veldig rett å forstå. Ja, ja. Ja, det er en av de bra tingene med Sogndal. Ja. Mangler vi en dommer, eller? Nei, det er ikke bra. Nei, veldig greit. Ja, hva skal du synge for oss i dag? Jeg skal synge Backstreet Boys med I Want It That Way. Ja. Ta det ut. Imponere oss. Lykke til. Skal prøve å gjøre det. Takk. You are my fire, my one desire, believe when I say that I want it that way. Yet we are two worlds apart, can't reach to your heart. When I say that I want it that way, tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Takk, takk. Vær så god. Asle? Ja, du... Skjønte jo for en gang skyld hva du sa, da. Eller sang. Toneleie var greit, men det var det ene toneleie hele veien, følte jeg. Føler at den sangen egentlig går litt sånn... litt opp og ned. Men hos deg så gikk det stort sett ned. Men skal ha for bra image. Jeg synes du kom inn her, du ser kul ut, du tør å gi litt av deg selv. Stemmen din var forferdelig. Men resten var bra. Tøft image, og du tør å synge ut og leve deg inn i sangen. Og sangmessig så var det ikke så verst, men av og til så bommer du litt på tonene, men når du går opp, men du skal ha veldig for framføringer. Takk. At du tør å synge ut. Ja. Blir litt for meg innimellom som en ku som står og gauter, det er noen... Den kommer litt mye den. Litt sånn fornemmelse at du vil spy. Litt mye stønning i det. Men ellers er jeg med det. Du er en av dem som rører litt på deg. Du prøver å finne en rytme i kroppsbevegelsene dine. Jeg skal røre litt mer på meg hvis jeg kommer til å gå videre. Ja, ja du må jobbe litt med det. Ellers så er jeg jo enig i det som blir sagt om det vokale, at du er der, men når du prøver å gi litt mye av deg selv, så blir det litt falskt, altså. Men det finnes ok framføring. Ja, litt surt her og der, men prøv å trykke da. I motsetning til Asle, så synes jo engelsk din er sånne engelsk. Og det blir litt sånn... hallo? Det er engelsk, ikke sånne engelsk. Jobb litt med engelsk i det. Antrekk er bra. Ser du ikke en hår på kassen, og det er vel ung pikkenes drøm, så antrekket skal du ha for. Ja. Du tar en runde. Ja, nei. Jeg er litt i tvil.
han gir litt, du har litt trykk og tør og jeg skal la deg få prøve litt videre. Men nå må du forbedre deg ganske betraktelig neste gang. Spesielt engelsk. Jeg synes ikke det var veldig bra i dag, men jeg ser et snev av potensialet. Hvis du lover å gå hjem og trene, og tør å ta deg enda lenger ut, og bruke litt kraft og jobbe litt videre, så hvis du lover å gjøre det, så stemmer jeg deg videre. Lover du det? Ja, spør jeg kjøre på inn. Ja. Ja. Det er en ja fra meg. Jeg er enig i at du har et potensiale og en innsats som viser at du har lyst til dette. Så jeg har tro på at det kan bli enda bedre videre for meg. Takk. Kan du lære hva du vil da? Jeg hadde sagt nei, men det er allerede tre, ja. Kjør tre, ja. Så det hjelper ikke det? Nei. Hvis jeg har med, det du synes var surt, er jeg sikker på at det ikke er sokka mine. Kom, den hjemme sånn dårlig. Lykke til videre. Lykke til å tre litt på engelsken din. Tusen takk for det. Tell me why. Selv glede da. Hva med vi der? Ja, jeg var sånn skuffet av han flodhesten som kritiserte engelsken. Det var det. Men ellers så var jeg veldig fornøyd. Kjempebra. Det er fantastisk. Lykke videre. Nå er jeg klar for en duett. Jeg var egentlig enig i veldig mye av det som var sagt. Lykke videre. Tell me why I never wanna hear you say I want